I denne filmen skal vi lage en kreditnote. Vi skal kreditere en hel faktura. Vi går inn på salg, arkiv, og søker frem alle bokførte fakturer. Klikker OK. Fakturen det gjelder, det er faktura nummer 1. Kunden har informert oss at den fakturen er helt feil, og vi skal kreditere hele fakturen. Så i arkivet, når vi har funnet fakturen, vi kan klikke på vis faktura for å være helt sikker. Hvis vi har funnet fakturen, så har vi en knapp ute til høyre her, som sier kopier og snu. Hvis jeg klikker på den, så får vi en ny faktura. Merk, det står minus foran totalbeløpet. Den har rett og slett kopiert og snutt fakturen. Hvis jeg klikker på vis faktura, så vil det stå kreditnota her. Så det vi ser her, vi har minus foran antall, som også gjør at vi har minusbeløp. Totalbeløp med moms er minus. Så vi krediterer ikke bare salget, men også momsen. Dette er en kladd, jeg lukker den. Klikker på bokfør og send faktura. Dette er altså kreditnoten. Vi har kundens mail. E-mail-overskrift, faktura, nummer og dato er dynamisk. Det fylles ut automatisk. Jeg setter inn et innhold her. E-mail-innholdet, jeg klikker på husk emne, husk brødtekst, så blir dette her husket til neste gang. Jeg haker her, vis kreditnota etter bokføring, slik at jeg kan se den endelige kreditnota. Jeg bokfører. Kreditnotaen blir bokført. Den blir sendt som e-mail til kunden. Og den endelige kreditnotaen uten klartekst, den har jeg foran meg her. Den kan jeg lagre, skrive ut, eller bare lukke. Hvis jeg nå klikker på arkiv, klikker på OK. Jeg vil få fram alle faktura og kreditnoter. Så kan jeg nå se den kreditnoten her, nummer 5. Den er her. Og jeg kan også gå inn på kundelisten her. Posteringer på konto. Dette er historikk på kunden, altså kundens restkonto. Så kan jeg enkelt se at det ser den faktura her, en ny faktura og en kreditnote her. Har du andre spørsmål til økonomikk, klikk på hjelp om du vil komme til Ikopedia.